Vi startet opp Tusmørke 1994, og så var det en slags akustisk trio lenge som spilte middelalderinspirert musikk. Og så var det liksom lenge på is, mens vi gjorde masse annet. Og så ble det liksom prog Tusmørke. Men Tusmørke hadde ikke vært det der i dag hvis ikke det hadde vært for at vi hadde en sånn 10-15 års periode som DJs og hiphoppere og prøvde oss inn alt mulig annet, som gjorde at vi liksom kastet fra oss de begrensningene progrock på en måte. Legge på en musiker, for det en veldig sånn tradisjonsbunden sjanger. Og så har vi gått inn det på nytt, og så klikket det. Det groove-basert er liksom det som vel skiller fra mange prog-band. Og så er det noe med at vi har lært mye fra å være DJs og sånn, at det feteste i en kveld, som du bare som du husker og som du danser til, og som du elsker å høre, er et hook, et riff, som bare er dritfett. Og da har det ikke noe å si om det er pakket inn i 20 minutter med akrobatikk og greier. Det er liksom å finne liksom det gyllene øyeblikket, det fete riffet, det lille partiet. Og når jeg kjøper plater, så sitter jeg og hører igjennom bare de to sekundene er det beste. Åh, hør igjen, hør igjen. Men den nota vi skal spille i kveld er sånn, mye mer sånn, typisk prog. Da. Det er liksom en not på 24 minutter og mye massiv mannssang. Som under med råttende tenner.
dagen Norges beste død. I'm
en ulvetid, en sverdtid. Alt på spill, alt på gly. Rød rundt alle alterer. Ingen plass for å knele og be. Ingen øres lyd på salmer eller salmere. Lik på like dinger, ingen begraver. Døde til tross for alle helgen gaver. Svarte dauen elsker jordisk prakt. Svarte dauen svelger jordisk makt. Generasjon til nyttet jord. Sankt Sebastian og hans mirakel kom til kort. Bygget i Sankt Halvars kirke. I dag ligger ruinen under åpen himmel. Under en skifri avgrunn som gjør tanken svimmel. Her falt bønner for døve ører. Legemer var stablet foran kirkets dører. Ingen kapeller mer for gravferd og fred. Da festet var løs var ingen trygg i noe sted. En hel nasjon til en sunn jord. Sankt Sebastian og hans mirakler kom til kort. Hvem som dør. Ingenting igjen av noe som har mening. Ingenting igjen av noe som har livet mening. Ingenting igjen av noe som har livet mening. Media vita in morte somus. Sancte misericors amato. Amare morti ne traras non. Ad mortem festinamus. Pecare desistamus. File cadavereris. Cur non pecare veris. File cadavereris. Et hoc intum esque queris. Vile cadaveris, quid vestis pomposa sceris, vile cadaveris, non tuit honoris dueris, vile cadaveris, cur non peccatis veris, vile. We'll be right back.
Sankt Sebastians var en hellig mann. Kanskje kunne han redde folk fra faen. Smittet første mann med pest i Oslo Øst, og så dro vest. Det gikk som det måtte, pilegrimer syntes best. Å dra til Hamar, hvor hver prest sporet streks forlot vår verden. Så til Nidaros gikk ferden. Skjebne led alt folket. Hvordan skulle man så tolke at fra et skip som la til kai i 1349 i Bjørgvin
spredte støtens stive grin. Over hele landet gikk det gjetord, i hver bygd var det jærtegn. Et skiplad til i Bjørkvinshavn, med bare lik ombord. Et skiplad til i Bjørkvinshavn, med bare lik ombord. Et skiplad til i Bjørkvinshavn, med bare lik ombord. Et skiplad til i Bjørkvinshavn, med bare lik ombord.
Tusen takk. Tusen takk for oss. Vi Tusmørke.